Ris. ris er blitt dyrket som kornslag i Asia siden 3000 år før Kristus. Navnet blir brukt både om kornet og planten. På verdensbasis regnes ris som ett av de viktigste kornslagene, etter mais og hvete. Ris er det eneste hovednæringsmiddelet for nesten 50 av verdens befolkning. Og i motsetning til de andre kornslagene er mer enn 95 av rishøsten føde for mennesker. Omtrent 450 milliarder kilo ris høstes hvert år i 8000 varianter, som er inndelt etter om kornet har kort, oval, rund, avlang eller delt form. I Norge brukes stort sett bare langkornet og rundkornet ris. Ubehandlet ris er omgitt av to harde skall. Det ytre skallet er så hardt at det ikke egner seg som mat. Når vi fjerner det ytre skallet, får vi brun ris eller naturris. Når vi i tillegg fjerner det indre brune skallet, får vi hvit ris. Dette kan gjøres på mange forskjellige måter. Den vanligste måten er å polere risen ved bruk av maskin. Vanlig maskinpolering, dobbeltpolering, fjerner både de ytre og indre skallene og en stor del av selve innholdet. Risen ser svært hvit ut og har en matt glans men mister store deler av næringsstoffene sine. Det er også mulig å polere risen mer forsiktig – enkeltpolering, slik at bare skallene blir fjernet. Ris som er enkeltpolert, ser brunere ut og inneholder mer protein, thiamin, niacin, riboflavin, jern og kalsium. I Sør-India er det vanlig å halvkoke ris før den blir polert, noe som gjør det lettere å fjerne skallene uten å ødelegge næringsstoffene. Ris kan tilberedes på ulikt vis, mest vanlig er kokt eller dampet ris. Ris er basis for risotto, pilaf, paella og som tilbehør til karriretter, og brukes også til produksjon av produkter som pasta, sirup, vin, eddik og miso. Nudler kan også lages av ris, hovedingrediensen er da rismel og vann. Ris består i all hovedsak av stivelse, ca. 75 den inneholder også ca. 7 proteiner og 0,7 fett, samt mineralene kalsium, jern, kalium, magnesium, sink, selen, kopper og fosfor, i tillegg til fem forskjellige B-vitaminer. Innholdet varierer etter ristype.